egentlig, altså 210, 11 og 12. Og det vi så på, det var jo 2010, 112 millioner i overskudd. Og du kan se det har vært relativt jevnt der, 180 i 2011 og 118 da i 2012. Sant? Og så så vi på børsverdien, gikk inn på bare noe i Dagens Næringsliv, de har kun unoterte aksjer, A-listen, mens i dagens i Finansavisen så har de også B-listen, og der står Glamox. Så vi bare sjekket nå, og det, per dato så er Glamox en markedsverdi i henhold til dem på 989 millioner, altså nesten en milliard, tilsvarende nesten en milliard da. Og det gir da en price earnings på cirka 9, hvis du bare tar det rent rått ukorrigert da. Skjønner dere? Altså, sånn noenlunde, ja. Så, ja. Det ligger på der. Det var ikke så høyt det egentlig, kanskje. Men det er jo heller ikke en børsnotert aksje. Det er jo bare omsettes gjennom meglerapparatet. Vel, vel. Det var bare en liten digresjon før vi går over på det vi skulle fortsette med. To måter å bokføre på. Det kan jo sikkert dere fra før. Det er den tradisjonelle måten. Det er jo da å... Og ja, bare rett og slett telle ved nyttårsaften. Sant? Man bare fører gjennom året varekjøp i resultatregnskapet, leverandørgjeld i balansen. Og så ser man på slutten av året hvor mye man har igjen. Hva lager? Og først da vet man hva vareforbruket har vært. Altså varekjøpet føres som kostnad. Ved årslutt telles varelageret og differanse mellom opptatt varelager og bokført, som ikke er korrigert siden siste varetelling, vanligvis, korrigeres slik at bokført varelager blir like opptalt. Varekost kan ikke beregnes før varelageret er opptalt. Det er ikke mange som har det sånn fortsatt, men det er jo en del butikker som har det på den måten der. De reviderte en butikk inne i byen, og de gjorde det på den måten der. Varelagertelling hver 2. januar, og det var først da visste de egentlig hvordan, de visste jo selvsagt hvordan det her hadde gått. For stort sett så gir jo omsetningen en god indikasjon på resultatet. De opererer jo ofte med en fast bruttofortjeneste, så de visste jo hvordan resultatet var. Men det endelige svaret fikk du egentlig ikke før varelaget var telt da. Og blant annet også hensyn til at ukurans og sånne ting. Så selv om, hvis du gjør det på den måten der, så har du i grunn ikke annen styring eller kontroll av resultatet gjennom året enn å se på omsetning. Men i alle fall, ved varetelling da, hvis du da har et varelager som er 20 000 større enn det du hadde bokført, så blir det jo kreditere resultatregnskapet og debitere øke varelagret i balansen. Og dersom varelagret er mindre, så blir det motsatt vei, sant? Det er jo en tradisjonell måte å gjøre det på, men det de fleste har i dag, de bruker jo et lagerstyringssystem da. Og varekjøpet bokføres da som en økning i varebeholdninga, og ved varebeholdninga reduseres når varer selges for hver enkelt transaksjon. Sant? Hver gang det skjer salg, så tar man også ut et tilsvarende samme varer fra varelagret. Varebeholdninga reduseres når varen selges. Fordel, varebeholdninga i balansen og varekostnaden i resultatet er til hver tid korrekt. Resultatet av varetellinga bokføres som ovenfor, men gjøres nå kun for kontroll, ikke for å komme fram til varekostnaden. Men i et sånt system så vil jo avvike den korreksjonen du kommer fram til i forbindelse med varetelling, være en innmari god indikasjon på om varelagret ditt fungerer eller ikke, om systemet fungerer eller ikke. For har du store korreksjoner begge veier, så kan jo det være en indikasjon på at noe er feil, at det er en del ting som ikke blir registrert, enten av inn- eller utganger. Dette skal vi se nærmere på under varelagertelling, eller revisjon av varelagret. Har du små korreksjoner, men det er alltid manko, alltid sånn at du må korrigere varelagret ned, det er mindre på lagret enn det du trodde, så er det mistanke om svinn, sant? Nasking eller svinn, eller et eller annet sånt, som gjør at det er mindre oppi hyllene enn det du har registrert. Så da bruker du dette som en måte å kontrollere på. Debet varelaget, kreditleverandør, eller sant? Og så når du da selger den varen her for 135, så går det da en parallell, systemgenerert transaksjon, ikke bare at du selv var lagret for 135, men du tar også og beregner og tømmer ikke bare at du registrerer salget med 135, men du automatisk beregner også varekostnad. Slik at da vil du komme fram en gevinst her på 35,
og varebeholdningen reduseres med 100, for den er jo først da bokført som varebeholdning ved kjøp. Det her kjenner dere sikkert fra før, og Gulden skriver også om de læreboka. Men det er jo ikke verre enn det her da, for å si det sånn. Tenk over dette eksempelet. Ta utgangspunkt i den tradisjonelle måten å bokføre et varelager eller bokføre på. Altså det vil si at du fører debet varekjøp, kredit leverandørgjeld. Hvordan ville du på bakgrunn av dine kunnskaper om kontrollretning og motpostkontroll gå fram for å revidere varekjøpet med sikte på å oppfylle de tre mest sentrale regnskapsstandardene, fullstendighet, gyldighet og periodisering? Ja, dette tok vi i forrige time, da. Egentlig. Ok, la oss ta dem nå. Vi skal gå frem på korrekt måte, fordi at det er viktig da at du... Ok, nå tar vi varekjøpet. Det er en debetpost. Nå tar vi det her i rett rekkefølge. Det er en debetpost. Hva er primærpostene for debetposten varekjøp? Gyldighet, ja. Vi kontrollerer den for gyldighet. Og hvilken motpost får vi da samtidig revidert? Jo, med det får vi også revidert samtidig som motpost. Derfor står vi med stipplet linje. Påstand eksistens for motposten leverandørgjeld. Motposten leverandørgjeld. Ok. Ja, og hva blir kontrollretninga der da? Innkjøp, sant? Jo, vi hadde ordre. Vi sender ut en ordre. Vi får motta varen. Og vi får den inngående faktura som vi betaler, og den bokføres. Ok, når vi skal sjekke gyldighet, hvor starter vi hen? Kontrollretning for gyldighet. Jo, det er i regnskapet. Altså hvis vi tenker oss at alle de inngående fakturene her er bokført inn i regnskapet, så er startpunktet her. Starten er i regnskapet. Vi går inn på konto for varekjøp, og så finner vi en del inngående fakturer, transaksjoner som er bokført der, og så sjekker vi om de er gyldige for å se om vi har mottatt varer. En tett ordre, men vanligvis i hvert fall at den er mottatt. Så bekrefter at varen er gyldig. Poenget er at vi skal sjekke det som er bokført, at det er gyldig. Ok. Det var den. Det var primærpåstanden der. Så tar vi primærpåstanden på den andre posten. Det er kreditposten, fullstendighet. Nei, kreditposten leverandørgjeld. Det er kreditposten leverandørgjeld, sant? Ok, da vet dere hva er primærpåstand for en kreditpost. Det er fullstendighet. Gjennom en fullstendighetstest der, så får vi også sjekke fullstendighet av motposten varekjøp. Kontrollretning for fullstendighet, det sa vi i stad, var vuggen der transaksjonen startet. Hvor startet transaksjonen her hos oss da? Den starter ved at vi sender en ordre til leverandøren. Men den er jo på en måte, altså hvor forpliktelsen starter den her da, det kan være diskutabelt. Men i alle fall, det har ikke vært greit her, i stedet for å starte internt. Så starter vi eksternt hos leverandøren som sender oss det mottaket der, den varen som vi har mottatt. Vi starter hos leverandøren i stedet for å starte internt, altså vi skal starte ved vuggen. Men vanligvis, den interne vugga er jo egentlig et ordre. Men hvis vi starter hos leverandøren, så får vi også en ekstern bekreftelse av vugga. Og vi lærte jo forrige gang at eksterne bevis fra en ekstern part, har sterkere beviskraft enn et internt bevis som du finner i selskapet.
Det interne beviset, det vil være pakkseddelen som ligger, som du finner blant bilagene til selskapet. Mens det eksterne beviset, det vil jo være et eller annet som du vet med sikkerhet kommet fra leverandøren, og som kommet direkte fra leverandøren. En intern pakkseddel som du finner internt i selskapet, den kan være trikset med. Den er intern. For den kan være trikset med, selv om det står at den er mottatt fra leverandøren. Mens, mens hvis vi får det bekreftet fra leverandøren, så er det et sterkere bevis. Derfor starter vi med leverandøren, og så sender vi gjerne en leverandørforespørsel. Og det skal vi komme tilbake til senere i dag. En leverandørforespørsel. Ok, slik at vuggen er hos leverandøren. Vi sender en forespørsel til han, og så ber vi han om å bekrefte og si, og det er en åpen forespørsel. Når vi sender en leverandørforespørsel, så legger vi ikke ved noe. Vi bare sender et brev, eller kan I sende et brev som revisor til leverandøren og be han sende et kontoutdrag til meg? Nei, jeg kan ikke opptre på vegne av selskapet, men det jeg kan få gjøre er å få selskapet til å skrive en sånn leverandørforespørsel. Og så kontrollerer jeg selv at de brevene faktisk blir sendt. Altså det signeres og sånn av selskapet, men jeg stoler ikke på at de sender dem, så jeg tar de brevene og postlegger dem selv. Jeg har gjort mange ganger på vei hjem, hvis den posen, nå går det seg i posten. For hvis, kanskje bare stole på at han gjør det. Da sender jeg forespørselen, og den er åpen. Du ber bare om å få kontoutdrag. Hvorfor da? Jo, du skal sjekke fullstendighet, så du vil ikke oppgi noe. Du vil vite hva han mener, slik at jeg vet at jeg får med meg alt som han mener vi skylder han. Derfor legges den ved tom. Jeg så en oppgave en gang, altså... Jeg skal ta oppgave etterpå, men akkurat det der kan det lages oppgave på. Vi skal senere, nå tar vi en liten digresjon her, bare kjem tilbake til det. Vi skal senere se på salgsområdet. Balanseposten på et salgsområde, det er jo altså kreditsalg, debit kundefordring. Når vi skal sjekke kundefordringen, hva er det vi primært ønsker å sjekke da? Ut fra den modellen min, skal jeg si. Primær. Kontrollene. Debitpost sjekkes primært for balanseposten. En debitpost i balansen sjekkes primært for, hva ikke du er redd med? Eksistens, sant? Eksistens. Eksistens. Det gjør at hva ønsker vi å bekrefte når vi sender forespørsel til kundene da? Altså noe sånt kan bli leverandør, men når vi sender til kundene, da ønsker vi å sjekke eksistensen. Og da legger vi ved vårt kontoutdrag og ber dem bekrefte at dette stemmer. For da er ikke vi på jakt etter fullstendigheten, da er vi på jakt etter eksistensen. Derfor er de forskjellige, men det kommer vi tilbake til. Og der kan det ligge grunnlag for noen teorioppgaver. Vi har en egen revisjonsstandard, ISA 505, som heter eksterne bekreftelser. Den skal vi se litt på senere. Eksterne bekreftelser. Ok, da har vi tatt gyldighet fullstendig. Det er en T som burde ta seg, knyttet til resultatregnskap. Periodisering, sant? Periodisering. Og den kjører vi også inn. Og den kjører vi inn her. Periodisering som en direkte kontroll. Altså, der er vi ikke opptatt av direkte og indirekte kontroller egentlig. Men vi sier gjerne, ok, vi sjekker periodisering her, og det medfører også egentlig fullstendighet og verdsettelse her da. Men der er ikke motpostsystemet så gjeldende som for gyldighet og eksistens og fullstendighet. Ja, da har jo de regnskapspåstandene, slipper jo dere å pugge, de står i ISA 315.124. Der står de opplista. Her har vi dem. Opererer egentlig med tre typer. Transaksjon og hendelser i regnskapsperioden, altså resultatregnskapet, balanseposter, balansekontoer, og så prestasjon og innhold. Den her legger ikke så mye vekt på, det har vi sagt dere før, fordi at den håndteres greit av et årsregnskapspakke.
Ja. Hva er risiko på området? Hva er kjøp? Ja, altså det største risikoen er jo gjerne periodisering da. Sant? Feil periodisering. Hvordan sjekker vi da? Ja, vi sjekker på to måter. Vi sjekker gjennom bruttofortjenesten, starter med den. Og etterpå så sjekker vi kanskje en del transaksjoner rundt årsskiftet og ser om at de er rett periodisert. Private utgifter, sjekker for sånne ting. Ubevisste feil, mottatte varer som ikke er bestilt. Mange skal prøve seg på det. Særlig når det gjelder sånne telefakskataloger og sånne, altså sånne ting. Fakturer ikke samsvarer med mottak. Bokføring av ikke godkjent faktura. Dobbeltføring av faktura. Det skal jeg vise dere eksempel på, eller nevne eksempel på senere. Ikke dobbeltføring av faktura internt er en ting. Men det kan også være dobbeltføring på grunn av at leverandøren trikser. Det har vi eksempel på. Altså leverandøren sender to ganger. Jeg har en kompis som driver med å holde kurs. En sånn kursregning er ganske lite, 3 000 til 5 000, hva sånn. Og som han sier, han har ikke tall på hvor mange ganger han måtte ha returnert betaling nummer to, for det er et bedrift da, betalt både fakturaen og pure fakturaen. Skjønner dere poenget? Og han har ikke gjort noe galt, han har bare pura, men selskapet har betalt to ganger. Og da kan du tenke deg at det er også en fare for at selskapet vil betale to ganger hvis det kommer to fakturer på samme leveranse, en falsk og en ekte. Fullstendighet, ja. Ikke mottatt bokført faktura. Altså rett og slett, jeg har ikke fått den inn. Periodisering, verdsettelse, feil i pris, utregning, betingelser, valuta og feilført, bokført feil beløp. Leverandør er feil omregnet. Før vi går på internkontroll på området, så tror jeg bare, for å få litt sånn få litt forhold til det her da, skal jeg vise dere to konkrete eksempler fra praksis som viser akkurat dette med dobbeltføring, for eksempel. Her har dere definisjonen på bruttofortjeneste. Den er kjent fra før, sant? Og den er jo enkel i en handelsbedrift. Problemet med bruttofortjeneste, det er jo at den ofte er for grov. Men så hvis du deler opp da i undergruppa, så får du en mer finsikting. Vi hadde jo, det er klart for fjordata, så ville det vært litt inn meg feil hvis vi tok en bruttofortjeneste samlet, for de solgte jo to ting, maskinvare og programvare, og tok det bare en bruttofortjeneste på begge to, så ville jo det være litt tilfeldig, avhengig av hvor mye de solgte av det ene og det andre produktet, altså produktmiksen. Derfor splittet vi den i to, og vi fant jo at det var mistenksomhet på den ene. I produksjonsbedrifter så er dette å beregne bruttofortjeneste litt mer komplisert, for der må du bruke kalkyler med direkte material og direkte lønn og så videre. Men det går ikke inn på det detalj, men det er litt mer komplisert da. Vi tar noe med et eksempel. Altså bruttofortjeneste og avanse i kroner er det samme, men ved beregning av avanse i prosent så divideres det med varekost i stedet for driftsinntekter som vi får med beregning av bruttofortjeneste. Altså, jeg vil bare nevne det som var tidligere. Men, vi skal nå se på et eksempel. To eksempel faktisk. Og det her er ikke bare tull. Dette er tilfelle. Og det var en liten kjedebutikk som hadde litt sånn grei omsetningsutvikling. 1,3, 1,6, oppi 1,7, rundt 1,6, liten prosentvis økning i omsetning. Den var relativt stabil, men det som vi stusset på når vi da skulle komme og revidere 2007, XT7, det var at bruttofortjenesten lå stabilt på ca. 45%, og så hadde plutselig gått ned til 40%. Punkt 1, analytisk. Start analytisk. Oi, så startet jeg analytisk, og så her var det mistenkelig. De bruker en kalkulerende vare med avanse på 85%, og det tilsvarer en bruttofortjeneste på 46%. Altså hvis du ser på de tallene forholdsmessig ser imellom, så tilsvarer avanse på 85%, det skal gi en bruttofortjeneste på 40, litt under 1, altså, eller en halv mener jeg, 46%. På grunn av prisavslag og ukurans, så har den logget stort sett på 45%.
men så kom det en nedgang. Gikk da gjennom saldoliste i leverandører, og så viste at mellomværende med kjedeleverandøren var uventet høyt. 130 000. Vanligvis så hadde den kjedeleverandøren hadde ganske strenge sånn betalingsbetingelser. De måtte betale ganske fort da, alt som ble levert. Derfor så lå det mellomværet der ganske lavt. Men så plutselig var det 130 000. Innhentet konto, og så, det rare var jo at regnskapsfører, altså her var det mannen i huset som bokførte da. Han var nøyaktig, men han hadde ikke helt alt inne sånn regnskapsavstemningsmessig da. Men innhentet i hvert fall kontoret for leverandøren, det viser at de hadde et mellomvær på kun 42.435, det vil si 88.000 lavere enn det min kunde hadde, altså butikken hadde. Så sammenlignet jeg transaksjonen med butikkhandel med sin leverandørspesifikasjon med transaksjonen på kontotrag for leverandøren, og det viser at en inngående faktura på 70.600 pluss moms på 88.250 feilaktig var bokført to ganger av regnskapsføreren. Rett og slett bare en sånn helt ubevisst. Punchen to ganger. Skjønner du ikke? Beløpet to ganger. Og det da sier seg selv. Det var jo en enkel korreksjon det. Varekjøpet skulle ned med x-momsbeløpet. Mellomværende med kjedeleverandøren skulle ned med 88.000 med moms, og så hadde du nok, altså fordelen med å bokføre to ganger var at du hadde bokført inngående moms to ganger da, men det er ikke rett, sant? Så du måtte også nullstille det, eller tilbakeføre det. Og da fikk du, etter at det var gjort, så fikk du en bruttofortjeneste på 44,6%. Dette er ikke triksa tall, det er faktisk reelle tall. Det som var litt overraskende var jo at, altså det som han regnskapsføreren burde ha gjort, det var jo selvsagt å ha kontakt med kjedeleverandøren og fått selv kontakt av kjedeleverandøren og innhentet kontotrag og avstemt. Det burde jo han gjort nesten hver måned, sant? For å sjekke at den var ajour med regnskapet. Er du ikke med på den? Dette er jo eksempel på risikomodellen vår. Mange sier at den risikomodellen den passer kun i store selskap. Men det er jo ikke helt sant da. Revisjonsrisiko er lik iboende risiko ganger kontrollrisiko ganger oppdagelsesrisikoen. Poenget her var jo at hvis han hadde gjort den jobben, nemlig å avstemme mellomværende med kjedeleverandøren jevnlig selv, så ville jo egentlig kontrollrisikoen gått ned. I kunne latt kontrollrisikoen oppdagelsesrisikoen gå opp og gjort mindre arbeid selv, for da stod de på at han gjør den jobben. Nå hadde ikke han gjort den jobben, så det var egentlig en høy kontrollrisiko for at det ikke var gjort. Ergo måtte I gjøre den jobben selv og innhente kontotrag. Hadde han gjort det selv, så hadde I gått mye mer til dekket bord og kunne redusert mitt omfang av substanshandlinga. Kunne I bare ringe kjedeleverandøren selv? Nei, det var han som måtte ta kontakt med henne og få tilsendt et kontoutdrag. Men jeg må jo si at av og til, i hvert fall i lille Molde, hvor jeg kjenner leverandøren, så ringer jeg ofte selv, så ber de kanskje sende et kontoutdrag på butikken og SDU. Ingen av seg spør om de har lov til det. Ja, Grete vet at de er revisor og sånn. Altså, et tilfelle så gjorde de bare det. Bare ringte og så kanskje bare sende meg en e-post. Bare sende meg en e-post mellom hverandre. Kanskje bare sende en e-post også. Det har du strengt tatt ikke lov til. Men jeg tror det er ingen som blir ikke burde inne for det, altså. Rent formelt, så er det selskapet selv som skal gjøre det. Ok, er du ikke med på den? Jeg hadde en tilsvarende også for en sånn internettbutikk. Akkurat samme, egentlig. Men der var det, det gjaldt der, altså der var bruttofortjenesten alt for lav. Men det som var tilfellet der, det var at de hadde bokført både en forskuddsbetaling og fakturaen. Sammenlignet transaksjonen, altså der var det uventet høy. Sammenlignet transaksjonen på butikkhandel, altså med, nei, det skal stå netthandel der da. Sammenlignet her, det viser at netthandel hadde foretatt en forskuddsbetaling på noen inngående fakturer i tillegg til å etterfra ha betalt selve fakturaen, uten at dette var oppdaget hverken av selskapet eller regnskapsfører. Så det var rett og slett at de hadde foretatt en forskuddsbetaling, og det ble ikke avdekket, og da var det jo faktisk samme korreksjon, men her skulle de ha tilbake da, den forskuddsbetalingen. Så det er utrolig hva vi kan oppdage ved en analytisk revisjon, det er det som er poenget her. Og derfor starter vi ofte med det.
Ja, når det gjelder internkontroll, så altså her skal vi se, vi starter litt med internkontroll på området. Og der er det jo sånn at du deler gjerne i to nivåer da. Det er overordnede kontroller, og det er rutinemessige kontroller. Og overordnede kontroller, det er jo kontroller som ledelsen gjør på sånne ting som bruttofortjenesteanalyser. Sjekker den bruttofortjenesten selv? Avstemmer mellom verne med leverandøren selv? Går de hjem med leverandørskontrollen selv? Sånne ting. Altså på en måte følger de med selv. Og i den kjedebutikken som jeg nevnte, så gjorde de jo ikke det. De bare førte regnskapet, var innmatt fornøyd med at banken var avstemt og ting stemte, men lente seg ikke litt tilbake om det ser det her korrekt ut. Han burde jo selv på egen hånd for eksempel tatt en beregning av bruttofortjenesten, overvåka litt, og også sett for eksempel mellomværende med leverandører, og hvorfor i verden ja, er det 130 000? Det skal jo aldri være så høyt. Vi betaler jo jevnlig til dem, og så videre og så videre. Så først det, liksom, hvor våken er ledelsen, hvor mye følger dem opp? Det er også en del av kontrollrisikoen, vurdering av kontrollrisikoen. Hvis de ikke gjør det, så vet du at her må vi være på vakt. Og så har du rutinemessige kontroller. Det går jo på selve rutiner. Sant? Ordre, mottak, inngang, faktura, betaling. Hvordan er vi med mottakskontroll på varene? Kontrollere dem. Pakkseddel mot det som fysiske mottak. Stemmer pakkseddel som stemmer med inngående faktura med mottaket. Kontroll mottak av faktura mot faktura mottas, faktura registreres. Kontroll faktura mot mottak bestilling. Kontroll prisutregning, bare godkjente faktura bokføres. Kontroll mot dobbeltføring, kontroll med bokføring og periodiseringskontroll. Vi skal nå se på en litt eksempel på en innkjøpsrutine og se på en del sentrale kontroller som bør være oppfylt i en innkjøpsrutine. Når man skal kartlegge en sånn innkjøpsrutine, så har man gjerne både en verbal, altså man kan da gjøre dette verbalt, eller gjerne på systemkart. Her har dere samme rutine, vist både som en verbal beskrivelse, og ved hjelp av et systemkart. Det er innmari altså, oppfatning av hva som er best varierer. Men jeg tror det, akkurat nå så er det ganske inn å tegne sånne systemkart. Det bør jo egentlig kunden selv gjøre da. Å ha en systembeskrivelse. For eksempel en måte her, flowchart systemkart. Fordelen med systemkart som det her, vi skal ta detaljene etterpå, det er at det gir innmari god oversikt hva som skjer. Og hvilke dokument som produseres, og hvem som gjør hva. Ulemper, hva tror du det er? Det tar en del tid. Det tar ganske lang tid å utarbeide en sånn. Men har du først gjort det, så gir det ganske god oversikt. Og fordelen i dag er at vi har jo gode sånne software, altså egne programvare, til å gjøre dette her. Det var ikke sånn som i gamle dager, du har en sånn egen sånn flowchart-linjal med ulike symboler, og så satt du der og så tegnet du av symboler på en sånn linjal. Du har ganske gode system for det. Den verbale beskrivelsen er ofte enklere å utføre, tar relativt kort tid å forklare hva som skjer, og ja, men problemet er at den gir ikke samme oversikt da. Her ser vi at vi har tatt hver enkelt, dere ser jo akkurat sammen som der borte, bestilling, hver enkelt handling heter det, bestilling, mottak av varer, mottak ingen faktura, bokføring ingen faktura. Skal vi se bare hva som skjer her. Her bestilles varer etter behov ved signal fra lagerstyringssystemet. Altså går på en måte under et minuslager kanskje. Innkjørssjef fyller ut og signerer bestillingsseddelen i tre eksemplar, original og to kopier. Originalen går til leverandøren, en kopi til eget arkiv i innkjøpsavdelingen, sortert etter bestillingsnummer, og en annen kopi går til og en kopi stiftes senere sammen med pakkseddelen. I de senere år har selskapet kun benyttet en leverandør av plaster og stoff. Årsaken er at leverandøren tilbyr varer av meget god kvalitet. Det skal jeg komme tilbake til. Det var en sånn litt svagt punkt da. Ok, ved mottak av varer kontrollerer lagermedarbeider mottatte varer nøyaktig mot antall i henhold til pakkseddelen. Deretter signeres pakkseddelen som finnes en original og en gjennomslagskopi. Originalen brukes som grunnlag for registrering i lagersystemet.
mens kopien går til innsatsavdelingen, hvor den stiftes sammen med den ene kopien av bestillingsevnen. Ok, gjør han noe når stiften sammen da? Stiften sammen med bestillingsevnen, burde han gjort noe der? Han burde sjekke at bestilte varer var stemte med mottatt, eller at mottatt stemte med det var bestilt. Hvis du har bestilt 100 og får bare 80, for de hadde ikke flere, så kan jo det være kritisk for produksjonen om 2 dager, sant? For plutselig har du for lite råvarer. Vi kommer litt tilbake til det også, men jeg bare nevner det. Så har du viktigste funksjonen, viktigste handlinger i innkjøpsfunksjonen, innkjøpsområdet, det er mottak av inngående faktura. I postmøtet fordeler selskapets post, alle inngående faktura går direkte til innkjøpssjefen, som godkjenner og signerer alle inngående faktura. Før han godkjenner den enkelte fakturaen, sjekker han at det finnes en signert pakkseddel på den aktuelle leveransen. Når fakturaen er signert, sender han den til regnskapsavdelingen. Og regnskapsavdelingen bokfører inngående fakturaen etter hvert som de kommer inn gjennom selskapets internpost. Det har forekommet at faktura som ikke har vært signert av innkjøpssjefen har blitt bokført. Det var også en svakhet da, at ikke godkjente faktura faktisk blir bokført. Det er et ganske alvorlig signal. Her har dere det samme, her har dere det samme systemet i systemkart. I et systemkart. Det første som skjer er at man bestiller i 3 eksemplar. Innkjøpsavdelingen bestiller. Så mottas varene som nummer 2, romertall 2. Og så kommer det faktura. Ofte så kan den komme samtidig med varen, men kommer gjerne pakkesedden kommer sammen med varen, men fakturaen kommer separat. Det som skjer er at bestillingsseddel og pakkeseddel joines, det står J for, altså sammenstilles, stiftes sammen. Pakkeseddel og bestillingsseddel stiftes sammen. Og kommer da inngående faktura. Bankgiro sendes, altså faktura her. Og så matcher vedkommende at pakkeseddel har kommet stemmeoverens med faktura. Matcher bestillingsseddel, pakkeseddel og faktura. Og så signerer han på at det er utført. En signatur på det. Og så sa jeg at hvis vi skal lete etter punkt, så er det viktig for å velges ut for test av kontroller, så er det vanligst å ta fatt i signaturpunkt, der det finnes signaturer. Men jeg er jo ikke fornøyd med jobben hans her, da, at den sjekker at varene er mottatt, mot mottatt varer. Det som bør skje, det er at det bør også da sjekkes at på pakkesedlen, altså for å unngå dobbeltfakturering, så bør man gjøre noe her. Man kan gjøre en av to ting. Det er nemlig da å notere på pakkesedlen at nå har vi fått inngående faktura for den her. Men det vanligste måten å gjøre det på, det er at man tar pakkesedlen ut, stifter den sammen med inngående faktura, når den da sendes videre inn til regnskapsavdelingen for bokføring. Hvis det da kommer en ny faktura, en falsk faktura, på samme leveranse, en dobbelt faktura på samme leveranse, så vil ikke han da finne noe pakkeseddel her. Og dermed så vil han da si at her har vi ikke noe pakkeseddel på. Ved godkjenning av inngående faktura mot attestert pakkeseddel, noteres det på pakkeseddelen at nå er faktura kommet for denne pakkeseddelen. Eller det aller beste er å ta ut pakkeseddelen, stifte den sammen og la den gå videre i sammen med inngående faktura, slik at den er borte dersom det kommer en nummer 2. Tidligere jeg har tatt ut et eksempel, da, men for noen år tilbake, 20 år siden nå, da, så sto det i Aftenposten en artikkel om at Kværner hadde blitt fralurt mange millioner av en tysk underleverandør som i lang tid hadde sendt dobbeltfaktura. Altså falske faktura, dobbeltfaktura som ble godkjent av Kværner. Nå var det heldigvis internkontrollen som etter hvert oppdaget det, men det bare, altså, sånt skjer altså. Og det er jo mange som driver å sende falske faktura, spesielt på små beløp. For de blir kanskje ikke kontrollert så nøyaktig som store beløp.
For litt siden i fjor så var det MRF, eller Fjord 1 heter det nå, som fikk en del falske fakturer fra en leverandør, stod en del av den i busstikker, som skrev fakturer på forskjellige vedlikeholdsarbeid på bygget deres, når det var solgt da, men bygget innenfor Storgata, rett at med Elsås eller sånn, at med en rosa der da, hadde et eget bygg, men problemet var at den aldri hadde vært der og utførte vedlikeholdsarbeid, og det ble avdekket sånn da. Så det er hele tiden folk som prøver seg. Det mest berømte er jo kanskje dette med sånne katalogfolk da, som driver bare, altså, det de gjør er at de har vært utsatt for sånn selv, får en ingen faktura, så står det, ber det bare bekreftet at opplysningene er korrekt, og datere og signere, så får de en faktura tilbake. Det mange gjør er også at de lar et tilbud stå som om det var en inngående faktura med giro og kid og hele greia, men det er egentlig bare et tilbud. Og så betaler man det som er tilbud, så har man da inngått en avtale. Så det er mange måter å prøve seg på, men det er jo et generelt problem da. Det er den viktigste handlingen her. Men jeg skal også gå igjennom andre ting som er viktige her. Det er, altså, jeg har tatt med 8 viktige kontrollpunkt i en innkjøpsrutine, så kan dere ha det som knagga. Det første er at bestilling bør være adskilt fra godkjenning av inngående faktura. Den som bestiller bør være adskilt fra den som, forskjellig fra den som godkjenner. Og her var det samme person, var det ikke da? Innkjøpssjefen fyller ut bestillingsseddel, og det er innkjøpssjef som godkjenner inngående faktura. Så han har jo da litt for mye fullmakt her. Så burde det være en annen som bestilte. Kontroller at vi benytter beste leverandør, kjøper korrekt kvalitet, oppnår maksimal rabatt. Man bør hele tiden trimme sine leverandører. Ikke få dem husvarme, men trimme dem. Jeg jobbet 3 år i Jordan tannbørste, fabrikk, økonomiavdeling her. Jeg husker når vi fikk ny økonomidirektør, noe av det første han gjorde, det var at han gikk gjennom forsikringen, og så innhentet han tilbud fra flere forsikringsselskap. Og det gjorde at den årspremien gikk ned med ca. 40%, altså fra 1 million til 600 000 eller noe sånt. I løpet av de timene han hadde brukt på å vurdere innhente tilbudene, vurdere dem, snakke med forsikringsselskapene, så hadde han tjent inn allerede den første årslønnen sin. Så det lønnes å trimme leverandørene sine. Mottak kvantum kontrolleres mot pakkseddel som attesteres. Det er oppfylt hos produksjonen. Pakkseddel kontrolleres mot bestillingsseddel for å unngå flaskehals i produksjonen. Registrering av mottatte inngående fakturer før de sendes rundt på huset for godkjenning, det skal jeg vise dere. Man må ha kontroller på inngående fakturer. Jeg skal komme tilbake til det etterpå. Vi tar ikke den detaljen nå. Men jeg bare nevner et eksempel på det motsatte. En gang jeg sendte en reiseregning her. Her på høgskolen, men mange år siden nå. Men den fikk ikke penger. Den hadde tydeligvis ikke funnet noe. Forsvant. Jeg hadde levert noe. Og jeg måtte rekonstruere det etter beste skjønn, uten bilag, for de hadde jo lagt ved originalbilaget. Men jeg tror jeg hadde tatt kopi av første siden som viste hva jeg hadde satt opp da. Og fikk jo pengene mine. Og så når vedkommende kontorsjef slutta, så skulle de rydde opp etter, og da fant de fakturaen min nederst i skuffet. Så bare som et eksempel på dårlig kontroll på ting som er på huset. Så det er viktig å ha kontroll på det. Vi kan komme tilbake til måten å gjøre det på. Den har vi tatt. Godkjenning av inngående faktura bør inkludere kontroll av pris, utregning og kvantum attestert på pakkseddelen. Det var ikke oppfylt her da. Han sjekket jo ikke kvantum, han bare sjekket kvantum. Hva gjorde han da? Han sjekket, før han godkjenner en enkel faktura, sjekket han at det finnes en signert pakkseddel. Men han burde jo selvsagt sjekke faktura mot pakkseddelen. Det er viktig at det innbefatter både kontroll av prisutregning og kvantum. Og så står det kun inngående fakturer som er attestert i henhold til instruks må bokføres. Det var det også lekkasjer på her. Og så et annet viktig punkt som du kan bare huske på å ta med, det er at i et hvert registreringspunkt så kan du legge inn kontroller som sikrer korrekt registrering. Vi skal senere se på IT-revisjon, altså revisjon av IT-basert miljø, det er de fleste gjør det i dag. Men hvis det er registreringspunkt, så kan du legge inn kontroller som sikrer korrekt registrering. Detaljene tar vi senere, men kan dere nevne eksempel på kontroller som sikrer korrekt registrering? Har dere hørt begrepet ekkokontroll? Når du taster
hvert fall hvis, altså, når bankene er blitt mer og mer sånn at du får automatisk opp navnet på vedkommende som har det konto, i hvert fall når det gjelder selskap og institusjoner, så kommer jo navnet, ikke på private bankkonti, men så kommer navnet opp. Ekkokontroll er en måte å sikre korrekt registrering på. Du kjenner til, sant? Du taster et nummer, og så kommer det opp navnet på kontohaveren. Så dette er fire, eller det er åtte viktige punkter som vi skal komme en del tilbake til. Ja, det som vi tenkte dere skulle gjøre nå, at vi skal ha en liten midtimeoppgave. Og den har vi her. Prøv å gå gjennom, altså poenget nå, selv om vi ikke kommet helt dit vi skal, så vi kommet langt nok i forhold til å løse den oppgaven her. Den er vel fra 2009, tror jeg. Dere får oppgaven, jeg kan jo bare kommentere etterpå, men dere hopper over spørsmål ABC, dere skal se på D og E. Og det tipset mitt nå, det er at tenk over regnskapspåstandene. Dere skal jo notere dem, gå inn i den først da. Tenk på regnskapspåstandene, og så tenk dere også på, når det gjelder spørsmål E, tenk på bruk av revisjonsrisikomodellen i spørsmål E. Bare hopp over ABC, bare ta den med for ordens skyld. Men se på D og E. Bruk regnskapspåstandene i D, og bruk revisjonsrisikomodellen i E. Og så møtes, så tar dere lunsj innimellom, og så møtes vi igjen 12:15.